Da skal vi prøve oss på en mutter, eller bolt, alt det kan vi kalle det. Det er en M12 mutter. Skal vi se. Da er det litt av samme som i stad, isopart. Får referanseplanene på plass. Vi kan begynne med HV. Og velge sideplan. Da gjør vi det samme som i stad med å få inn den polygon by center. Få låst den, og så skal den være 17 sammen. Slik, da kjører vi close sketch. Den skal være 10. Og vi tar finish. Da må vi lagre den som bolt M12. Vi kan si han er 30. Save han her. 30 lang og så har jeg en gang. Ja, vi kan ta oss og leie de der fasene på han som siste. Vi ser da. Kjører vi først sketch. Og legger vi en runding her. Fikk vi den på plass, tar vi en på andre siden. Ny sketch. Runding. Legg med den dyktsåren inn. Kjører den tilbake igjen. Så var det revolver cut. Tar frontplan. Legger med den som vi fikk opp. Sånn. Den skulle være 30 grader i mellom. Da er det feil plass. Kløy med den her hver gang. Da var den som skulle på. Sånn, fikk vi den der, så skal vi ha inn på ICO. Tar vi valverket, frontplan. Revolve close sketch, får vi lagt den ut på 360 grader finish lagret. Sånn, da har vi fått HV på plass. Da
kjører vi bare en ekstrud. Og så kan vi velge siden på den. Velger vi sirkel ble sendt der. Og den skal være 12, så når en ser den er blå der oppe, så kan en skrive en 12. Enter. Og så må en ikke trykke flere ganger, for nå ser den ligger en der. Da kan en enten gå på pilen, eller trykke escape, ser den vekk. Da closer vi sketchen, så kan vi dra den ut, og den samme skal være 30. Finish. Lager den. Da kan vi ta oss og leie den etter en fas på enden. Ja, kan vi leie den på 0,20. Ja, finish. Lager den. Så skal den her gjengast. Og da er det der som står hold, da har du innvendige gjenger, mens på pilen under så får en som heter treed, det er utvendige gjenger. Så du klikker inn på den. Og her må jeg passe på at den står på straight, det er jo vanlige rette gjenger. Svarer OK. Og så står det en beskjed her nede, click on a cylinder to treed. Og så viser det der med symbol. Vi skal klikke på, jeg kan først sjekke at den, ja da, det var den som kom opp, sånn ja. Og da klikker jeg på cylinderen som skal gjengast, klikker på den. Står det, click on the end of the cylinder from which the treed will be offset, altså avslutningen på gjengene, der. Klikker inn på den. Og da får en opp hva type gjengen kan ha. Her var det M12. Og her er det vel dypen og litt sånn forskjellig, men den er jo hel gjenga, så da tar vi finish. Og da ser en av at symbol for gjenge på den her. Lager vi den. Så går vi på Properties, materialtabell. Og da var det bolt M12X30. Plus, så går det på File, Properties, Summary, M12X30. Kontroll I. Da den bolten klar. Så da kan man begynne på sammenstillingen.